Det blir lyst her, eller? Velkomne til vlogmas dag 19. Det er 19. desember, det er 5 dager rundt jul. Fy faen. Jeg sitter i hvert fall bare her. Det eneste jeg har gjort nå er å stått opp og drikke kaffe og spise frokost. Nå er klokka 1:30, og klokka 2 så skal jeg på en time. Og så etter det skal jeg ta vipper, så da tenker jeg at jeg tar med dere på timen hvert fall. Eller prøver. Og etter det så skal jeg kjøre til Re, hente oss Ivar, så skal vi kjøre til Sandefjord. Men jeg kjøpte den her, så jeg prøver ut den her, om den funker, den fiberhånden. Jeg ser som en husmor, og jeg må vaske leiligheten i dag, fordi i morgen så kommer Sander hit, så skal vi filme og ha det hyggelig og... Så da må jeg rydde her, for det ser jo egentlig ikke ut. Nå skal jeg gå og ta med den her, så får jeg noe året, så kle på meg, så må jeg egentlig kjøre snart. Hva er vitsen med den her? Håret blir jo ikke litt tørt engang. Sorry hvis jeg går med denne hettegenseren hver gang, altså, men jeg bare elsker den, og jeg driter i å gå i samme klær flere dager. Det kan jeg gjøre. Nå er jeg klar, så nå åker vi. Ha det! Sånn, da er jeg ferdig på den timen jeg var på. Det gikk veldig bra. Nå så skal jeg ta vipper! Jeg er nå på Klinikk R, og skal ta den. Bli min, jeg er litt for tidlig, egentlig. 5 minutter til timen, så let's go! Sånn, da har jeg tatt vippen! Det er så bra lys her nå, men sånn ser det ut. Ovenfra. Super, super, super duper fornøyd. Jeg er i hvert fall super fornøyd med Klinikk R, og jeg bruker Henriette. Dette her er Instagramen, for å boke time, og dere får. Hvor mye var det? Faktisk, jeg må sjekke telefonen min, nå husker jeg ikke hvor mye rabatt dere kan få. Det er i hvert fall ut desember, så kan dere få, så får dere 30. 30% rabatt. Det er veldig mye prosent. Hvis dere bruker koden Amalie30, så enten når dere bestiller, så sier dere bare under sånn Amalie30, eller så bare sier dere det når dere skal betale at det er Amalie Olsen, jeg har sånn rabattkode, sånn Amalie30. Da bare si det, så skjønner hun det. Så tusen takk, Henriette, jeg var super vippo, og jeg fikk til og med meg julekalender. Og jeg ble helt sånn, jeg har ikke hatt julekalender i år, så den, nå kan vi åpne julekalender. 5 dagene. Se på det. Jeg skjønte ikke helt hva det var oppi disse, men det finner ut av. Vi kan åpne noen. Ja, vi kan åpne det etterpå. Men nå så lurer jeg faktisk på om jeg skal til Re spise litt. Da har jeg kommet meg hjem, og jeg tenkte at jeg kunne vise denne julekalenderen. Jeg vet ikke hva det kalles, men det er en sånn greie du får da, som du skal bruke hver dag, sånn kur til ansiktet. Så da får vi egentlig bare åpne den første, og så får vi bare åpne julekalender hver dag etter det, for jeg kan jo ikke bruke alle de her på en dag. Sånn her, intensiv fuktighet. Det er en sånn her som man får. Åpner man nå? Hæ? Ja, jeg har ikke... Den hele den her er av glass. Jeg vet ikke hvordan man åpner den opp når man skal riste den. Ha? Åja, der er jeg så den ikke. Den da følte med. Da tror jeg man skal bare... Og så... Åh, er sånn glass. Ja, man passer seg litt for glasskår. Så, man bare... Helle det opp i handen da, og så smøre det i ansiktet. Jeg har aldri gjort sånn her før, jeg. Bare tynke eller tryne i den greia her. Det er mye igjen oppi her da, så jeg tror jeg bare sparer på den. Og så når den har tørket inn, så putter jeg på resten. Åh, den var deilig, den lukta sykt godt, den trekker jeg veldig fort. Det er sånn serum på en måte, tror jeg. Det er i hvert fall treatment. Åh, deilig! Tusen takk, Henriette, for denne julekalenderen. Jeg har jo ikke hatt julekalender i år, som sagt. Jeg har bare hatt flaksloddkalender, som jeg har egentlig glemt. Ok, nå tar jeg litt mer. Og bare dynker hele trynet i denne greia her. Den var sykt deilig. Tror jeg man får en ny hver dag eller et eller annet. Jeg vet ikke om det er samme hver dag eller den nye, men den her er i hvert fall fuktighet. Nå føler jeg prater veldig mye her, men... Åh, det var gøy. Så har 4. etasje sin YouTube-kanal, altså NRK sin 4. etasje YouTube-kanal. Skjønner dere hva jeg mener? De har lagt ut video av Randulle og meg som hadde lyvetest, så den lenker jeg under der, og nå skal jeg se på den. Så nå gleder jeg meg veldig. Jeg gleder meg skikkelig mye til å se den, fordi det der var sinnssykt gøy. Og så skal jeg dra til Re klokka 5. Jeg
Den YouTuberen jeg vil gifte meg med. Sånn, da drar jeg til Re. Herregud, den der lyvevideoen er det beste, altså. Men jeg anbefaler alle å sjekke ut den lyvevideoen, holdt jeg på å si, til 4. etasje. Og absolutt abonnere på 4. etasje, for de er så sinnssykt dyktige, og de fortjener så mange flere abonnenter. Og de fortjener i hvert fall en pris på Gullsnutten i 2019, mener jeg. Nei, det var bare kjempebra redigert, og kjempemorsomt å se på. Jeg satt og lo, og jeg var med inn selv, så det sier jo litt, da. Nå skal jeg bare få kjøre til Re, og så spise middag der, og så skal han si hva jeg drar og henter en julegave til han selv i Sandefjord etter det. Så heng med! Nå har jeg vært i Re i en... Nå har jeg vært i Re i en god stund og spist middag. Nå skal vi på komplett, Hans Ivar og jeg, på komplett og hente denne gaven. Faen. Nå har vi vært og hentet den pakka i Sandefjord, men Hans Ivar ville absolutt vise meg hvordan man drifter. Så det skal vi prøve på nå. Welcome to my crib, MTV. This is my car, beautiful car. Har alt sammen man trenger. This is my private driver, Hans Ivar. Du, jeg vil ikke dø! Hva tenker du nå? Jeg glotter en ting. Ivar! Hva er det som gjør damen din? Oi! Det som lurer så er at Hans Ivar har... Han kjører bilcross, så han vet han driver med. Ikke gjør det her hjemme. Wow! Wow, wow! Ivar! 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 Det gikk ut her. Jeg tenkte at jeg åpner opp luke nummer to, fordi for det første så er klokka snart to. Fordi at jeg tenkte å ha et eller annet å fukte ut med, og jeg tenker at det er ikke så farlig at jeg gjør det to ganger på en dag. Så hvor er luke nummer to? Der er den. Vitality. Fy faen, hvordan går det an å suge så fort i engelsk? Vitality emoji. Den ser sånn ut i hvert fall. Skal bare påre det litt i handen da. Rundt og så i ansiktet. Ja, den her lukta annerledes. Dette er en annen da. Veldig deilig, fin. Og det som jeg likte så godt med de her var at man fikk så sinnssykt fin. Det er ikke noen der. Den driver å fokusere bak deg, men det er ingen der. Ja, men slutt da! Det er ikke noen der. Man fikk så sinnssykt fin glød i huden. Nei, jeg var litt sykt glad. Jeg tror at man faktisk kan gjøre sånn her. Da. Jeg lar det lille da være igjen til mora. Setter vi kalenderen på plass. Se på den fine plassen til julkalenderen min.